Hei, velkommen til dag 2 med presentasjoner av de her studentene fra fotoprosjektutvikling Masterclass. Vi hadde jo en helt suveren dag i går, utrolig mye inspirerende foredrag, og jeg kan garantere at det blir ikke noe mindre inspirerende foredrag i dag. For dem som ikke var i går, bare for å forklare formen, dette korte, uformelle foredrag. Hvert foredrag varer 6 minutter og 40 sekunder, så det følger en veldig sånn tight formula. Vi kjører 3 runder med pause imellom, som vil bli annonsert, og foredragene fortsetter tight etter hverandre uten pause, så det vil bli anledning til å gå på do, og det vil også bli anledning til å bruke barn og kjøpe seg drikke mellom de her øktene på 5 foredrag. Jeg vil også si det at imellom foredragene så er det en kjempefin anledning til å gå rundt og se på utstillingene, og da er det 2. klasse på Fotofagskolen som har avgangsutstilling, som henger rundt i lokalene her. Vi har også 1. klasse kunst som avslutter, som stiller ut opp på denne mesanien. Og ikke minst de her bøkene som er publisert, som er knyttet opp mot de her foredragene som ble holdt i går, og som holdes i dag. Så helt suverent at det var så mange personer som valgte å droppe finværet og sola og kom hit for å høre på foredrag i stedet. Jeg var litt bekymret, men det her lover veldig godt. Så da ønsker jeg bare velkommen til første, og bare en kort informasjon. Noen av foredragene i dag vil bli holdt på engelsk, og det er på grunn av at vi har engelskspråklig publikum her også. Og da er det oppfordret til dem som ønsker det og har lyst til det, kan holde det på engelsk, så det er årsaken til at det blir litt sånn skifte mellom språk her. Ok? Vi kjører på. Yeah. I'm homesick for a place that doesn't exist. My project takes me back home to my home country, the Netherlands, where me and my family over there moved from 17 years ago. I wanted to walk in my own footsteps and revisit the memories that have been with me since I was a child. Time has in many ways stood still, and at the same time it has moved on without me. This flower plot we planted there in 2007. It's still standing there in the front garden of the new owners. A lot is still the same. I walk around with my camera, hunting for my memories that live within me. Everywhere I look, I see scenes from family movies playing from my mind. Both smell and sound bring me back right to that time. I see a young Anne playing with my siblings, crossing around in the neighborhood and driving this badass trucker. This was once a well-taken care of tree in a garden where my mother's washing used to be hang, or my 2 ginger cats took their last days in the sun. Now it is an overgrown tree where the next owner hasn't taken care of it. My memories are these full of life, stories and feelings, and when I saw that, it made it hard reality to accept change. In Norway, I faced a major identity crisis when I suddenly felt at home in 2 countries, 2 places,
which one do I belong to? I had such a strong hold on my feelings and belongings in the Netherlands that it was confusing to all of a sudden be seen and be perceived as a Norwegian. For a long time, I felt that I need to choose one or the other. I couldn't be both. I have a Dutch passport, but I live in Norway. I speak both languages and move easily between the two countries, but where do I fit in? In my teenage years, I didn't want to be called Norwegian because no, I was 100% Dutch. But when I am in the Netherlands, I don't feel Dutch enough. So again, who am I? To live so freely between two countries is an enrichment to many, but for me it was more of a confusion. The struggle to fit in between two countries and longing back to a place and time where I knew I was home was the starting point of my book, Been Here Before. I was often told that I had an unrealistic view of my perception of the Netherlands and that I was influenced by nostalgia. I often got upset with my dad, he's sitting there, when he said I had a romantic perception and I was seeing things through rose-colored glasses. But I was confused because it was my world and my reality, so it was wrong for him to say anything different. But now, as I walk around the streets, it no longer feels the same. Something has changed. Is it the place or is it me? Through this process, I have revisited places that hold meaning for me. I take portraits of the people I meet along the way and combine them with landscapes and urban environments that were once my playground. I wanted to create an atmosphere that both closeness and distance, of both closeness and distance, a photographic space where memories and the present time exist side by side. In high school in Norway, there was someone told me, do you come from the Netherlands? Did you know that your family and friends will all be gone in some years because the water is rising and the whole country will be flooded? Very nice thing to say. I hadn't given it much of a thought, but that planted something in me, a sort of anxiety-filled feeling that was maybe gonna happen. So in my book, you will find some hints of water that represents an underlying anxiety that sits in me, that these places and memories and people that I hold so dear will maybe disappear. My book invites reflection on how we grow up, shift perspectives, and perhaps try to hold on to the peace and careful joys of childhood in a world that no longer exists. How memory can be both a comfort or an illusion. It is a visual diary of a world that once was, but that through time and growth has changed. Through this process of this book, I have come to realize that our past memories live within us and are never completely lost, even as the places around us change or filter. A home is not a place, but something you carry with you. It lives in the people, the memories, and the meaning you give to it, and it continues to stay with us, even when it's underwater or fades behind the veil of time. This picture is from my grandfather's chair, who passed away in 2012. And then it turned into my grandmother's chair, who passed away last year. So now it's no one's chair, which for me is a sort of, I try to accept that time and change is gonna happen, even we want it or not. So yeah, my name is Anne, and thank you for listening.
så ser den fin ut her. Ja. Skal vi se. Ja. Yes. Det begynte med anneksjonen av Krim i 2014. Om det ikke var tydelig nok da, ble det åpenbart den 24. februar 2022. Europas grenser i endring. Det lukter litt innestengt, men undertonen av sigarettene vi røyket på kjøkkenet i går. Askebegeret står fortsatt fullt i vinduskarmen. Hun leter seg frem til håndtaket i mørket og skyver opp vinduet. Der det en gang har hengt en lysekrone, stikker nå 2 ledninger ut av rosetten i taket. En blå og en grønn. Gjennom overnattinger på brune skinnsofaer til folk jeg ikke kjenner, og kopper kaffe iført lånte Adidas-sandaler, blir jeg kjent med russiske flyktninger som endte opp i Serbia. Noen ganger kommer hint om bakgrunnen deres frem, om hvordan livet fortsetter, kanskje i en ny form etter å ha forlatt alt. I skyggen av Russlands krigføring tar et kulturskifte sted som forplanter seg utover Europa. Mange tusen russere har reist fra landet, og av de har flere 100 000 havnet i Serbia, et av få land som tar imot russiske flyktninger. Men da jeg en gang i april satte meg på et fly nedover mot Serbia, hadde jeg ikke hørt om de tusenvis av russerne som bega seg ut på samme reise noen år tidligere. Og for å være helt ærlig, så merket jeg ikke så mye til dem mens jeg var der heller. Jeg bestilte en ny tur noen måneder senere og gikk opp de 4 etasjene til det billigste hostellet i byen. Der møtte jeg Dennis. Dennis går som regel i en lilla flis, og fra nederste køyeseng på hostellet selger han russisk alkohol til internasjonale aktører over telefonen. Der har han bodd i 6 måneder. I september 2022 annonserte Putin en delvis mobilisering fra landets militærreserve. Og det var nettopp usikkerheten rundt hvem som kunne risikere å bli sendt i krigen, som har ført til at mange unge menn flykta landet. Dennis en av dem som har dratt. Jeg møtte han et år senere. Da bodde han i samme køyeseng og våger fortsatt ikke reise tilbake til landet. Og det var i dette første møtet med Dennis jeg skjønte at det her var noe langt større enn det jeg var klar over. Man antar at mellom 100 til 400 000 russere har dratt til Serbia, flest til Beograd. Jeg bestemte meg for å bli værende, for å fotografere, men først og fremst for å møte disse russerne som har flyktet landet og høre historiene deres. Og jeg vil gjerne fortelle dere om noen av dem. Der veggen møter taket, har et tykt, brunt belegg lagt seg, dannet av årevis med rulletobakk og de tynne sigarettene eldre damer her så opptatt av. Jeg sitter alene på bordet innerst i kaféen med en halvfull tyrkisk kaffe. Den for lengst blitt kald før hun kommer inn. It was the fear that if I didn't leave now, it never would have happened. Som mange andre dro Katja som følge av den økende overvåkningen og undertrykkelsen fra den russiske staten. Since it started, the situation would change throughout the day, every single day. New sanctions, more victims, new insane laws. Living like this, when you don't know anything about tomorrow, is really scary. I didn't want to support the government, so I decided to disappear from Russia. Seeing how it's gradually becoming a closed country with its own laws and controlled social media by the government, people are becoming more and more brainwashed into thinking that everything West is bad and this war is for good. I honestly think I would have lost my mind if I didn't leave Russia back then. Etter krigen brøt ut, stengte de fleste europeiske land grensene sine for russiske borgere som søker asyl. Ifølge både internasjonal og europeisk lov har flyktninger en grunnleggende rett til å søke asyl. Du må opp 2 etasjer i mørket, der det beskjedne lysanlegget for lengst har takket for seg, og inn til høyre gjennom en trang gang, før du kommer ut på en liten takterrasse. I denne forlatte boligblokken, bygd under kommunismen i Jugoslavia, finnes det nytt liv, skapt av en generasjon russere fordrevet fra sitt eget hjem. Hver dag setter jeg meg ned på en av fluktstolene utenfor baren og venter på at noen skal sette seg ned med meg. Det tar sjelden lang tid. En dag det Max. Jeg spør om hvorfor han dro. Han forteller meg at litt etter krigens start ble han kalt inn til militærtjeneste og pakket alt på 2 dager og reiste til Tyrkia.
Samtidig skrev Putin under en ny lov om strengere straffer for borgere som unngår militærtjeneste. Dra maks innenfor landets grenser igjen, man sone inntil 10 år. Og FN definerer en flyktning som en person utenfor sitt eget hjemland som ikke kan returnere i frykt for forfølgelse, tortur eller fengsling, som følger av blant annet deres politiske syn. Max er en flyktning. Og som flyktning så har du en rekke internasjonale rettigheter. Rettigheter Europa nekter å gi personer som Max. Det å nekte enkelte folkegrupper rett til å søke asyl omtales av FNs høykommissær for flyktninger som en farlig standard for europeisk asylpolitikk fremover. Det å nekte enkelte folkegrupper rett til å søke asyl, som Europa så åpenbart gjør nå, i å velge hvem vi ønsker å ta imot, og hvem vi lukker døren for, er i strid med internasjonal lov. Menneskerettigheter er for alle, ikke bare der det er beleilig for oss å etterfølge dem. For å forstå hvordan Europa kommer til å se ut fremover, mener jeg man er nødt til å være klar over hvilke endringer invasjonen i Ukraina har satt i gang. Vi snakker selvfølgelig om den konkrete territorielle ekspansjonen som Russland etterstreber i Ukraina. Vi snakker om de geopolitiske følgene av det, som et sterkere EU og opprustning av militærallianser som NATO, i tillegg til at disse store folkemengdene som drar, får store belastninger for lokalsamfunnene de kommer til når Europa holder de fleste grensene sine stengt. Boligprisene i Beograd for eksempel, har omtrent doblet seg etter russerne kom i 2022. Og det handler om de store, men ofte usynlige omveltningene i vår tid. Takk for meg. Mitt navn er Lene, og jeg er ensom. Ensomhet er en tilstand som kan oppleves selv i folkemengder. Det er følelsen av å være frakoblet, selv når verden suser rundt deg. Everything is okay er en visuell utforskning av hvordan ensomhet kan ta form. Som et ekko i tomme rom, som en skygge i store landskap, eller som et helt tomt blikk. Så lenge jeg kan huske har jeg vært ensom. Selv når jeg har vært omringet av venner og familie. Jeg bærer ensomhet som en usynlig byrde, skjult bak smil, latter og et bevisst ytre. For meg er det en form for overlevelsesstrategi. En måte å kompensere for følelsen av isolasjon og avstanden jeg kjenner på til andre mennesker. Gjennom boka mi vil jeg utforske det skjøre spillet mellom synlighet og usynlighet. Hvordan vi ofte gjør en ekstra innsats for å bli sett, hvordan selv den mest sprudlende fasaden kan skjule ensomhet, og hvordan det å bli sett
egentlig handler om mer... Nei, hvordan det er å... Vent. Jo, hvordan det er å bli sett egentlig handler om mer enn å bare være synlig. I starten av 2024 så postet jeg en TikTok, hvor jeg sitter på rommet mitt, spiser toast som jeg er, og så skrev jeg litt om det at jeg er ensom, og at det føles meningsløst ut å finne sin plass i en ny by. Denne TikToken fikk litt oppmerksomhet, og avisen her i Trondheim tok kontakt med meg og ville lage en artikkel da, hvor jeg snakker litt om dette, mater litt due, sånne ting. Og den fikk forskjellige reaksjoner da. For det meste er bra, men så var det også folk som var litt sånn, hæ? Det her er jo ikke deg, det her er jo ikke sånn vi ser deg. Du har jo kontroll på livet, du smiler alltid og er glad og whatever. Og så ble jeg litt sånn, for en snodig ting å si, kjenner dere ikke meg bedre enn det, liksom? Men så innså jeg at kanskje det er noe mer til det enn det. At kanskje den fasaden min har blitt litt sterkere enn jeg selv har innsett da. Og det er kanskje litt, jeg har alltid hatt lyst til at folk skal like meg. Jeg har alltid hatt lyst at alle skal liksom tenke at wow, Lene, hun er kul. Hun banger person, liksom. Og det er jo kanskje litt sånn uoppnåelig, for jeg liker jo ikke alle en gang. Så hvordan kan alle like meg? Så nå er det jo litt det å prøve å godta dette, da. Godta denne siden av meg. Og godta at jeg har en fasade. Men ikke nødvendigvis en sånn negativ fasade, hvor jeg ikke er meg selv, hvor jeg lader som jeg er noen jeg ikke er. For det gjør jeg jo ikke. Jeg bare lader som jeg ikke er den triste versjonen av meg som jeg er. Så nå jobber jeg jo litt da med, i denne boka da, å bare ta imot følelser på godt og vondt, og så uttrykke det i boka mi. For jeg har jo underbevisst alltid gjort det. Eller i hvert fall det jeg hører folk si. Folk ser veldig mye mer i bildene mine enn hva jeg gjør. Jeg er litt sånn, nei, det er farger, det er gøy. It's not that deep. Men så er det jo kanskje that deep. Så nå er det det å jobbe bevisst med dette da, som har vært liksom en utfordring for meg, å godta at det er en utfordring, og at det er en ting. Bare... Nå så jeg på mamma, det skulle jeg ikke gjort. Men å godta at alt er ikke fint alltid, men ofte. Og det er fint å ikke ha det fint, og det er fint å ha det fint. Og jeg vil bruke denne boka litt som en sånn velkommen... Det er lov å ha det kjipt, men det er jo lov å ha en fasade hvis du vil det. Og bare min start da på å kanskje slippe folk litt inn, og la folk kjenne meg litt bedre. Nå så jeg på henne gjennom og stoppet. Så ja, nei, jeg ble litt satt ut. Ja. Så det skal være gøy, det skal være trist, det skal være rart, det skal være ukomfortabelt, det skal være kult, det skal være meg. Meg. Må prøve å tulle det litt vekk her. Jeg blir helt sånn. Ok. Takk for meg.
I reingjerdet på Stjernevann myldrer det både rein og mennesker. Kalvenummer og reineierne ropes ut om hverandre. Portene åpnes og lukkes raskt, og alle har øynene i nakken. Det kan oppleves som et kaos, men alle vet hva de skal gjøre. Hvem er det som er reineieren? Hva er helsetilstanden? Hvilken rein er det som skal slaktes? Hvilken kalv er det som hører til den simla? Det skal være full kontroll. Effektiviteten er avgjørende. Men latteren sitter løst mellom slagene, og praten går på både samisk og norsk. De minste ungene løper rundt i området og leker med hverandre. Alt flyter som et velkomponert musikkstykke. I dette landskapet, formet av vind og arv, lever samene og reinen tett forbundet med viddas hjerteslag og naturens pust. Det har de gjort fra generasjon til generasjon i flere hundre år. Men under denne pulserende overflaten ligger det også en annen virkelighet. En vedvarende kamp om å bevare livsgrunnlaget. Raggonjarga, reinbeitedistrikt 7, strekker seg ut på begge sider av Tanaelva, fra Polmak langs finskegrensa til Berlevåg med Barentshavet. Det er 8 sideandeler, og til sammen 40 mennesker tilknyttet de her 8. Vinterflokken er på omtrent 4000 dyr, og etter sommeren så er den vokst nærmest til 7000 dyr. Reindrifta er nå mer trua enn noen gang som følge av planlagt arealinngrep knyttet til det grønne skiftet. Hvis Kraftløft for Finnmark realiserer noen av de planlagte prosjektene med vindkraft på Havnefjell, Rubedalshøyda, samtidig flere lange kraftlinjer, blir tålegrensen til reindrifta i distrikt 7 overskredet, og grunnlaget for å føre videre tradisjonell reindrift vil dermed bli ødelagt. Og denne alvorlige situasjonen preger reindriftssamene. Det er ofte søvnløse netter, forteller Frode Utsi. Midt i den travleste tida venter lange konsultasjoner. Alt må leses nøye, besvares med korte frister. Samtidig har det mange tusen rein som skal merkes, behandles og mange arbeidsoppgaver oppe i fjellet. Han kjenner han har ikke noe tid til å sitte på et kontor og nok en gang forsvare hvorfor han trenger beitelandet sitt. Likevel, han kan ikke gi opp. Det dreier seg om livsgrunnlaget. Bevare samisk kultur, tradisjon, næring og naturen. I Finnmark så finner vi noen av de siste villmarksområdene i Europa. Et sted der naturen fremstår som nesten urørt, rå og unik. Og dette står for tur til å bli offret for kapitalismen. Og jeg viste et kart litt tidligere, tror jeg. Og det kartet viser området det allerede er bygd på. Det skal utvides og nye planer. Og det er strekninger på 67 kvadratkilometer, og det tilsvarer ca. 9380 FIFA-fotballbaner. Med vindmøller som skal bygges, ny infrastruktur og anleggsområder. Monsterturbiner på 200 meter, midt i beitelandet. Og med å være fra en liten kystkommune i Øst-Finnmark, vokst opp der, så har rein alltid vært en del av landskapet så lenge jeg kan huske. Som silhuetter i horisonten og spor i snøen i det arktiske landskapet. Jeg har en stor respekt for de her vakre, hardføre og spesielle områdene og dyrene. Og hvem er det som eier de her dyrene og denne delen av samisk kultur, var noe som vekket min nysgjerrighet og noe som jeg ønsket å utforske. Og det var ingen tvil om når jeg kom inn på dette studiet, at det var det jeg måtte gjøre før det i verste fall er for sent. Og at disse menneskene blir dokumentert, og deres sak blir belyst, er viktig for meg. Og det synes jeg de fortjener. Og at neste generasjon skal få kunne drive reindrift. Denne reisen med kamera som følgesvenn har vært mer enn en dokumentasjon. Den har gjort meg tryggere og stoltere på min egen samiske bakgrunn.
Selv om jeg ikke har vokst opp med en sterk tilknytning til kulturen, har jeg nå som voksen fått mulighet til å oppleve og omfavne den gjennom fotografi. Denne tiden har også vekket enda mer uro og bekymring for fjellene, naturen og landskapet. For dem er jeg blitt kjent med dyrelivet og kulturarven. Monsterturbiner med kraftlinjer planlegges, og fremtiden føles usikkert. Hva skjer med rein, kulturen og naturen når inngrepene blir for stor? Og denne boka har jeg kalt for Viddas hjerteslag, fordi jeg mener rein og menneskene i reindrifta er hjerteslagen for naturen nå, og holder bremsene litt på for at naturen skal få bestå, og det koster dem mye. En konstant kamp de ikke gir opp på, og vi må bli med og ta ansvar for. Er dette virkelig fremtiden vi vil ha? En fremtid der bærekraft, grønn energi betyr å offre naturen og dem som allerede lever bærekraftig, og til hvilken pris? Jeg heter Rosanne. Boka finner dere der inne. Takk for meg. Hvem er vi når vi forlater stedet vi en gang kalte hjem? Da jeg vokste opp i den lille byen Tønsberg, var alt kjent, men jeg følte meg aldri hjemme. Jeg ble sett som den lille rare gutten i klassen, ble ofte mobba, og jeg lærte meg tidlig å flykte i fantasien min. Jeg kunne sitte på bussen, klasserommet, og bare la stemmen til læreren min forsvinne, mens tankene mine reiste bort til andre plasser, til andre versjoner av meg selv. Etter videregående flyttet mange av mine venner til Oslo, Bergen, Trondheim osv. Jeg bestemte meg for å dra på folkehøyskole i 2020 for å dyrke meg mer i litteratur, skulle lese mer, skrive mer og finne et pusterom. Men selv om den lille skolen der bare lå en time unna fra hjembyen min, så kjente jeg fortsatt at det var for nær. Så da flyttet jeg til Trondheim. Og det var det punktet jeg begynte å stille spørsmål, identitetskrise-spørsmål også. Ja. Hvem er jeg? Hvordan vil jeg se ut? Hvordan vil jeg uttrykke meg? Og jeg bestemte meg for å prøve ulike stiler, og jeg kjøpte alt for mye klær. Og jeg trodde da frihet betydde å kunne være hvem som helst, og gjøre hva som helst. Men det føltes mer som å stå i et stort rom full av dører, og du vet ikke hvilken du vil ta. Og du på en måte blir så blind for hvem du er. Og det var den følelsen der jeg ville utforske i hele dette prosjektet her. For jeg innser at selv om dette er et stort selvportrett, så handler det ikke bare om meg. Det handler om en stor og en hel generasjon som kommer nå, som kommer til å vokse opp med den følelsen av at enten du må prestere, du må passe inn, og du må vite alt, når vi egentlig ikke vet. Og disse ulike karakterene i boken ble veldig fort speilbilder av meg. De skulle få mine lengsler, mine frykter, mine drømmer og min frihet. De fikk være i en annen verden. En som var litt varmere, litt mer friere og litt mer mykere. En versjon av virkeligheten her. Og så innser jeg kanskje at det var egentlig den verden jeg burde hatt for meg selv. Det var en dag jeg kunne leve i. For jeg mener, vi er mange som kjenner på å være rotløs. Det er en
uro som følger deg når du prøver å finne ut hvem du hører hjemme. Og det å flytte til en ny by gir deg frihet, selvfølgelig, men et nytt tomrom også. Det er et savn etter noe du aldri hadde helt, men likevel fortsetter å lete etter. Og så tenker jeg kanskje det er nettopp det som er å leve. Det var ikke å vite helt, men du fortsetter likevel. Og i dag forventer samfunnet at du skal ha alt klart. Hvem er du? Hva vil du? Hva skal du jobbe med? For du blir kastet rett ut i arbeidslivet, og det her blir din hverdag. Men hva hvis det er helt stikk motsatt? For jeg innser at jeg takler ikke. Den friheten jeg drømte om kan også være overveldende. Den kommer også med for mye valg. Den kommer for mye spørsmål, og det er få svar til dem. Og jeg startet dette prosjektet her egentlig i fjor, som het Velkommen hjem, som min eksamensprosjekt. Da skapte jeg et fiksjonelt hjem, hvor det ikke var helt mitt hjem. Det skulle ikke være mitt eget hjem. Det skulle være et hjem med mange rom og mange tryggheter. Der du kunne uttrykke deg selv uten frykt. Men så kommer spørsmålet. Hva skjer når du må dra? Når alt som blir igjen er bare små spor av deg, og det du bygget opp kommer til å forsvinne. En av mine, jeg hørte på henne veldig mye, Nina Simone, den fantastiske jazz- og bluesartisten, ble spurt en gang, hva er frihet for deg? Hun satt og tenkte lenge før hun svarte, ingen frykt. Og det kanskje handler ikke om å ta valg, men det er fraværet av frykten. For dette her er et forsøk på å forstå. Det er et forsøk på å høre til. For jeg tror vi alle bærer med oss en liten bit av stedet vi kommer fra. Uansett hvor vi flytter, så er det noe som minner på oss hvem vi var, og hvem vi prøver å bli. Er det ikke sånn? Jeg heter Dylan Rasool, dette er Bittersweet Youth, og tusen takk for meg. Ok, da blir det pause til 14:00. Så jeg bare gå og ta litt luft, og baren er åpen.
Da starter vi presentasjonen igjen. Yes. Hello. I'm actually going to speak English because we have Anna's family here, and so in honor of them, I'm doing that. Have you ever felt like you're drowning? Not in water, but in the choices you made and in the life you created for yourself. Hello, my name is Helle, and I'm here to tell you a story about following your dreams, making choices, and about a beautiful place called Stad. 15 years ago, in 2010, my husband and I made a choice to live differently. We packed our bags, sold our apartment, and traveled with 3 small children at the time to a remote farming and fishing village far out on the west coast of Norway. It's called Stad. We had our 4th child while living in Stad. She's sitting there beside her sister Lisa. This is a place known for its stormy and very unpredictable sea and weather. Every day, the Norwegian weather forecast refers to Stad. They refer to Stad, they will say, south of Stad or north of Stad, when they predict the weather. In the old days, the Vikings would rather drag their boats over the mountains instead of sailing around its shores. Ervik, where we settled, was at the time a village of 70 people and the average age pretty high. Most people had lived there for generations, and their family name was Ervik or Basta, something local, but an Italian man who somehow had stumbled in, falling in love with the local woman while she was out traveling, and then there were 2 Swedes. The 2 Swedes were surfers, and the surf was also the reason we chose to move to this remote little village. We had been dreaming of a different life, to break from the conventional cookie cutter. We wanted to live closer to nature, have more time with family, and do the things we loved. The village, surrounded by mountains, has a white sandy beach at the front stretching out in the Atlantic Ocean.
with the constant push of waves, size and shape, depending on the season, pressure in the ocean, and the shape of the sandy bottom, this place has become one of Norway's most iconic surf destinations. Through the years, I documented our life. I always brought with me my camera, looking for light, shapes, something that gave me that jab in the heart. My approach is documentary, capturing what is there and being both an observer and a participant at the same time. I shot with my heart, not thinking it would end up as a specific project. When I started this process, I had over 3,400 edited pictures, and I worked it down to 42 for my book. So it's quite a job. I see now, when I look at my images, that somehow my heart knew before my mind. I had no words for what was happening inside of me, but I had my vision. When I look at my pictures today, I can see that my truth came out through my images. So this takes me back to the drowning. Our dream was to create a simple life, a life far away from the cookie cutter, but life is life, and I could feel the weight of it pulling me down. I was happy and living my dream life, but I was also exhausted, not using my full potential, and I felt trapped. I was good at keeping the peace, but it made me unhappy, and I lost myself. My body knew the truth, but my mind didn't want to listen. Family and my children mean everything to me. I realized, even though I viewed myself as a feminist, I was trapped in a cultural heritage pattern of women, shaped over 1,000 years. I had built myself a beautiful golden cage. The door was wide open, but I didn't walk through. I knew it was going to be painful, but I also knew that in order to find myself again, I had to let go. I wanted to redesign my life so that I could be 100% me. I wanted to be a good role model for my children so that they could learn to listen to their own truths and instead of just adapting to keep the peace. Suddenly, I began to see life as a puzzle. It was like an epiphany to me. In my head, I saw all the small pieces that made my life. Every single piece was still there. These pieces had once been neatly put together into one image. Then it was like the puzzle suddenly exploded. All the pieces were ripped apart and scattered everywhere. This was where I felt completely lost. Slowly, over time, I started to pick down one piece and put them back together, creating a totally different image. Some pieces are missing today, some pieces are put aside, and some new ones have emerged. Dreamland is a love letter to my children, my beautiful stat, to myself for having the courage to follow my true self, for the future to come, and to everyone who can resonate. It's both a closure and it's a new beginning. So my name is Helle, and my book is called Dreamland. And thank you for listening.
Since I was very little, I felt a longing for connection, which I, looking back, best could find in nature. Climbing into the blueberry heather behind our house would make me feel accompanied. I would run down to the fjord, entertained for hours, playing with whatever I could find until nightfall. A tree was never just a tree. And this pull into nature was also what drew me to quit my fixed job as a documentary journalist after more than a decade here in Trondheim and move to an unknown island outside of Ålesund to live in this breathtaking, beautiful scenery with my family, from where every image in my book, Anima, is from. I'd found my paradise, and little did I think of possible snakes. In almost every early civilization, animism appears as a shared thread. There's been a belief that every living thing is ensouled, aware as part of a greater whole. Anima is a Latin word trying to describe this collective breath, this pulse between all of us. In my life, I see how seeking nature has always been my escape. I've searched this open space where I could have a sense of wholeness and ease. As a 15-year-old, I was obsessed, captivated by reading anthropologists' descriptions on shamans in the Andes of South America, and what happened when I, as a blonde 17-year-old, jumped on a bus all by myself in the Andes, going to an unknown Bolivian village, 5,000 meters above sea level, to participate in an intense animistic ritual connecting me to Mother Earth, Pachamama. That's another story. In 2018, I suffered a severe brain infection from ticks from deer. From one day to the next, my radius had shrunk to 50 meters around our house. This radius also challenged by my fear of new tick bites. Not so long ago, I did not think that it would be possible for me to stay in front of a group like this. Lyme disease. Once it passes through the blood-brain barrier, it can become an illness that wears down and corrodes every thread of life force and nerve. When it takes hold, it consumes from the inside out. And on my worst days, I even forgot my children's names. I had wished for stillness, but on my terms. So what I got was silence on its own terms. I was told to relax, to slow down, but I didn't know how to. I'd always met obstacles and challenges by pushing myself harder, believing this was how I built endurance and resilience. Now in collapse, I felt a need to make something out of it. It felt like an obligation to be in movement, like some graceful myth bird with glowing lanterns on her wings just before drowning. Over time, though, I recognized that I had to allow myself to truly break. Slowly, with time, I started the process of listening to different truths that stemmed from my body in silence. It was only when I could rediscover myself as nature in all what was rotting around me, allow myself to rot, I could start to feel less lost. I was forced into practice of the noble, terrifying, and liberating act of radical acceptance. My work, Anima, grew out of this silent circle that enclosed me for so long. Being this ill brought me back to ground zero, in a way, to experiencing the forest the way I did as a little girl. For years later, now, as a participant here in the Masterclass, holding my camera with the same eager for connection,
with what was around me, what is always around me. All these things that through adult numbness might appear insignificant. I could not walk far, so I learned to go deep. I've had the chance through this whole year, every image showing you here and in the book is taken from the last year. It's been a chance to stumble my way back, or rather, to make use of my new ways of seeing in my new ways of being. I don't see anima as a soul to be found or discovered inside of things. I see it more as what I can meet. The fact that I'm here to meet it, that's what creates the soulful. Because I, in this connected space, I share an encounter with what I capture. The way we sense each other is how we bring our souls alive in each other. My images are what we became together, an encounter different from yours if you would come to my silent circle and experience it on your own. This work has allowed me to give form to something I could not name, and I feel so grateful knowing that this will be a continuous process. My name is Ingeborg Løvdahl, and my book is available to see. Skal jeg gå på her nå? Nå? Ok. Hei. Okay. Hei, mitt navn er Susann Jamtøy, og tittelen på boka er As the old house slows down, so the children speed up. Dette er historien, eller kanskje bare en bit av den, om Oliver, Felix, Storm, Lea Marie og Stella. 5 søskenbarn mellom 4 og 16 år som bor under samme tak. En slags poetisk fortelling som vokser ut av mitt eget liv og min familie. I en tid der individualisme står sterkt, ønsker jeg å vise det motsatte. Et hjem hvor 3 generasjoner lever sammen i et hus her i Trondheim. Mine foreldre, mine 2 søstre, meg og våre barn. Vi bor i et gammelt hus som krever mye av oss, men så gir oss mye tilbake. Huset er som et sneglehus. Så snart vi begynner å drømme, vokser det i forhold til veksten av kroppen vi bor i. Det beskytter, gir varme og liv. Uten oss ville det forfalt. Som ei vindmølle uten vind ville huset alene bare vært en estetisk konstruksjon. Det er vi, og kanskje aller mest barna, som gir det mening. Etter hvert forstod jeg at det gjennom barna denne historien må fortelles. De er limet mellom oss. De som fyller alle rom, fra loft til kjeller og videre ut i hagen. Fortellingen handler ikke bare om hva vi ser, men om deres bevegelser i rommet, om blikk som fester seg i lufta, om stemninger, sanseinntrykk og det å være til stede i deres verden. Der alvor og fantasi lever side om side, og tid og regler ofte mister betydning.
De speiler ikke bare nåtida, men også landskapet vi selv vokste opp i. Jeg ville vise det som sjelden vises, ikke avstand, men nærhet. Kamera har blitt en naturlig del av oss. Jeg tror barna tenker at det bare er en forlengelse av meg. Jeg fotograferer i deres tempo. Det går fort. Jeg sprenger etter dem med kamera, men like ofte må jeg sette fra meg, fordi noen trenger et plaster på skrubbsåret, eller bare en klem. Eller fordi sønnen min sitter ved kjøkkenbordet med en blikkboks og fyrstikker og forsøker å tenne et bål. Noen ganger vil de ta bilder selv, eller posere for linser med nysgjerrige blikk. Andre ganger vil de ikke. Da får jeg et glis, en tunge, kanskje en finger, og et bestemt eddab av det før den forsvinner ut av ramma. Det er det som gjør det hele så levende og samtidig så flyktig. Øyeblikkene oppstår og forsvinner på barnas premisser. Ferien tilbringer vi på en nedlagt gård i Snillfjord, min fars barndomshjem. Her sprang søstrene mine og jeg som barn under det samme fjellet, mellom de samme trærne, med vinden fra fjorden i håret. Nå er det våre barn som tråkker opp de gamle stiene. Løper barbent over svaberg, bygger hytter, klatrer i trærne vi en gang klatret i. De forsvinner inn og ut av vedskjulet, smeller igjen døra og spruter vann på hverandre. Akkurat som før. Lydene, luktene og lyset er det samme. Havet er alltid nærværende, skvulpende mot fjæresteinene. Det lukter våt jord, lyng og gammelt treverk. Barna sniker seg ut med lommene fulle av spiker og småstein. Halvfylte plastikkopper med bær blir forlatt til fordel for gjørmsuppe og tunnelgraving. De er friere her, rampete, høyrøsta og oppslukt i egne univers. Sommerkveldene strekker seg langt. De lager forestillinger oppå tilhengeren, gjemmer seg bak ripsbuskene, jager hverandre gjennom gresset, og når kvelden faller til ro og bare vinden suser gjennom bjørka, finnes det øyeblikk jeg vet aldri vil komme tilbake. Det er dette jeg ønsker å fange. Dette er ikke et dokumentarisk prosjekt i tradisjonell forstand, men et møtepunkt mellom det observerte, det iscenesatte og det portrettbaserte. Jeg forsøker å fange det som ellers glipper. De flyktige øyeblikkene, leiken som plutselig oppstår og like raskt forsvinner. Pausen mellom latter og alvor. Portrettene blir mer intime, noen ganger konfronterende, for det er følelsen bak fasaden jeg søker. Det skjøre, det underlige, det uforklarlige. Av og til dirigerer jeg mer, ber dem stille seg et bestemt sted og velge bakgrunn, lys og farger bevisst for å ha kontroll over det estetiske uttrykket i bildet. Men innenfor disse rammene får de utfolde seg fritt på sin egen måte. Det handler ikke om å styre, men om å skape en åpning, et rom der noe genuint og uforutsett kan oppstå. Gjennom kamera skildrer jeg en barndom som er både gjenkjennelig og unik. Måten de bor og vokser opp på, er noe som setter preg på hvem de er. Deres nære relasjoner er uunngåelig synlige, formet av å bo under samme tak. Som lita var veggen i gangen mitt tomme lerret. Med fargerike tusjer i hånda skrev og tegnet alt jeg følte. Hver strek, hver krusedull var en historie som bare jeg kjente. Nå er det våre barn som skribler over de gamle linjene og bringer sine egne historier inn i de samme veggene. Takk for meg.
Hello everyone. Wow, great seeing you all. First of all, I would like to thank everyone who has shown up today to hear me talk about my work. It's an honor to be here. As I'm sure you know, my name is Kanem, and this year I have been working on a project called On Taxidermy. Taxidermy, if you don't know, is a method of preserving animal remains after death, using techniques to prevent decay and maintain the animal's appearance. And it has evidence dating back to as far as ancient Egypt. My own journey with taxidermy, on the other hand, started at the ripe age of 8, when my childhood hamster abruptly died due to an undetected tumor in her hind leg. Struggling to cope with this sudden tsunami of grief, on the family computer I googled how to bring dead pets back to life and stumbled upon a taxidermy blog. Later that night, I snuck out of the garage, wearing my pajamas and a headlamp, to attempt to give her new life. As I am sure you could guess by now, the procedure went terribly wrong. I gave it by dawn and I buried her in the garden. I never spoke about it, but these memories have haunted me ever since, and about a year ago I decided I wanted to come back to this, to explore this chamber inside me of grief, shame and guilt from what I had done that August night in 2009. As of now, the project includes several different forms of expression such as photography, videos and text, as well as including working with actual taxidermied animals done by both myself and by others, but initially On Taxidermy was solely a collection of poems, a lyrical exploration of this chamber inside me. It was a portrayal of the taxidermist, trying to understand him, his emotions, his struggles, and his motives. To me, the taxidermist is a complex character. He has this intense fascination with animals and their anatomy, and with animals as opposed to with people he feels accepted, loved. He has a lot of questions about his own existence and mortality. He is afraid of change and struggles to let go of things. He fixates on the details. He tries to figure out the secrets on how to make his pieces look as alive as possible. His living room abounds with them. Cautiously preserved animals, all assigned individual identities and personality traits that have become gradually more complex in his mind over the years. He finds himself questioning the purpose and, what is the word I'm looking for? Venerableness in his work, the balance of power between him and the animals. Outside of what they mean to him, what are they? The exterior of something that was once alive, that to him were insignificant until their passing, because only then they could be reborn in his image. Before that, they were limited to the fallibility of the living, the impermanence and the imperfections. When he has separated them from all this, when he has separated them from themselves, what would be left of them if they were separated from him? Sure, be my guest. Wow, thanks a lot. Let me repeat. So, reflecting on the inability in humans to understand and accept one's transiency, and countering this fear with hybris, would I say taxidermy is a solipsistic act? Yes, very much so. Of course, there are several different approaches to understanding taxidermy, but I think regardless of how one looks at it, it will always be solipsistic in its core. And I would even go as far as claiming it to be the ultimate narcissistic human endeavor. Let me elaborate. One approach, just to play with it, is understanding it as an act of extreme empathy. The taxidermist is so unable to accept the loss of the animal that, instead of dealing with these emotions, he frantically tries to repair, to modify the circumstances of reality, just enough to be able to cope with it. Notice how the motive here is still rooted in an emotional insufficiency in the human, not a need derived from the animal.
Even when claiming it to be a gesture to honor the animal, they will never be able to have a say in it, even before death, as we can't speak to them. Hence, it would be inaccurate to claim it to be something we do for the animals and not for ourselves. Another approach is understanding it as a way of asserting dominance, where the relationship between the human and the animal body is one of a voyeuristic nature. To the animal, the taxidermist becomes what God is to us. Historically, owning taxidermied animals has been known as a signifier for wealth, power, and dominance. It is not as simple today, but for example, in hunting taxidermy, we could say that the animal body serves as a trophy, often kept on the wall of its killer. I'll let that one sink in. Oh, it looks like my time is almost up here. Are there any questions from the audience? No? Anyone? All right. Thank you so much for your time. Hei. Hei, mitt navn Nikolai Tryggestad. Jeg vil først av alt begynne med å dele et dikt som står i boka mi. Tårene feller meg som trær i en skogbrann. Har jeg fått det samme som Munch, blitt en fremmed til meg selv? Vil jeg klippe ørene mine som Van Gogh, for å fremdeles våkne til fuglekvitter og streben etter perfeksjon? Før dagen følte sinnet mitt seg vakker, prydet seg for vær og vind, ingen plan for å gi opp, tvers blottet seg mot, en orkan, veltet i jord, føler jeg alt. Dette diktet skrev jeg omtrent 1 år før psykosen min brøt ut. Under en av de breakdownene, under en av de verste breakdownene jeg har hatt i midten av mai 2023. Året før psykosen var turbulent, og det var noe som holdt på å brygges i lang tid i forkant. Jeg isolerte meg selv inne og kjempet imot en snøball som hadde begynt å rulle, og som snart skulle bli til en kanonkule av problematikk. Jeg tenkte lenge på om hva ting jeg skal velge å dele, siden det er så mye å ta tak i meg selv på. Vil det være for svevende? Vil det være for nakent og rart å snakke om? Men la gå. Jeg vil i dag være med på å bryte ned stigma rundt min diagnose og mine opplevelser. Og jeg tenkte å legge meg litt sårbar framfor dere her i dag. Og en liten disclaimer før jeg dykker inn i elendigheten, så går det fint med meg også. I 2024 havnet jeg i en dyp psykostilstand. Som en portal av feberdrømmer traff det med en ny dimensjon foran mine føtter av drømmeaktige scenarioer. Jeg gikk på isen sent på natten og trodde at jeg var Johannes døperen. Jeg har vært både Jesus, Buddha og Mohammed på samlet tid. En virkelig bakkeløs opplevelse. Jeg var så langt ifra virkeligheten at folk rundt meg lurte på om jeg noensinne ville komme tilbake til meg selv igjen. Det har vært veldig skummelt, litt morsomt, men for det meste bare slitsomt. Jeg drømmer enda om hendelsene som oppstod, og sliter med mareritt som virker alt for ekte. Drømmer og virkelighet var i en periode vanskelig å skille, og minnene mine forsvant. I den dag i dag har jeg hatt voldsomme ettervirkninger. Stemmer i hodet, dårlig hukommelse og tvangstanker plager meg hver dag. Skinnet kan virkelig bedra, spesielt når det gjelder usynlige sykdommer. Ingen kan på utsiden se at jeg har det vondt, og at jeg sliter med disse tingene. På det aller verste trodde jeg at folk kunne høre tankene mine. Det var sannsynligvis det jævligste jeg har opplevd noensinne, og jeg lærte fort at det er helt umulig å stoppe tankene sine. Jeg ble diagnostisert med en diagnose som heter for schizoaffektiv. Brian Wilson fra The Beach Boys ble også stilt med samme diagnose. Han sleit hele livet med å kjempe mot depresjonen som diagnosen innebærer, og snudde mot rus,
for å legge et teppe over det hele. For meg så ble det aktuelt å kutte ut alt av rusmidler for å leve et sunt liv fremover. Det er en av de vanskeligere valgene jeg har måttet tatt, men jeg husker en samtale med min psykolog, at jeg har virkelig lært meg å sette pris på de små tingene, og lært meg det man gjerne vil lære ut av 20-åra. Veldig tidlig. Kaffen som det ryker varme ut av. At fuglene synger ute i harmoni. Og gå de samme turene med nye utfall for hver spasertur. Det er en nøkkel i mine fotografier. Jeg går de samme turene nesten hver dag, bare håper på at nye situasjoner oppstår, som det gjerne gjør. Det er vanskelig å skille kunsten min fra meg selv. Jeg føler at det er en komplett visuell opplevelse av hvordan jeg har det på innsiden. Prosjektet mitt Malstrøm er et forsøk på å visualisere mitt indre landskap. Et kjærlighetsbrev om at smerte er vakkert. For eksempel, forlatte gjenstander vekker interessen min, siden det forteller meg en historie satt i kontekst av at ting er i evig forandring, og at det ødelagte kan resonere med følelsene jeg har på innsiden. Å fotografere en bok er for meg som å male et lerret med de fargene som blir gitt. Man går rundt med en pensel og forsøker å male den fortellingen i en situasjon som man selv blir satt i. Det er en nærmest magisk opplevelse. Mystikk stiller en sentral rolle i mine fotografier. Det er en gjennomgående undring i fotografiene mine om hvordan Gud opererer iblant oss. Som en evigvarende Rubiks kube som jeg skrur og vrir på for å skjønne mer. Et spørsmål jeg ofte tenker på når jeg er ute og går, er hva er ekte? Jeg finner ikke nødvendigvis et ordentlig svar, men spørsmålene fører til flere spørsmål og skaper plass til mer undring. Et sitat som jeg kjenner meg veldig igjen i, går som slikt. The psychotic drowns in the same waters in which the mystic swims with delight. Jeg føler at jeg har hatt en veldig spirituell opplevelse gjennom psykosen også. Jeg har opplevd en sterk følelse av at alt henger sammen. Noen får det av å ta LSD eller fleinsopp, og det disse stoffene gjør er å emulere en psykotisk tilstand. Så jeg fikk streng beskjed fra psykologen min at det ikke var nødvendig for meg å drive med, siden jeg allerede har fått en sånn slik full-blown opplevelse. Ja. For meg er kunst og fotografi noe svært spirituelt. Det er en reise gjennom minner som blir støpt i steder. Når jeg går tilbake til steder jeg har vært før, får jeg en slags åpenbaring av minner jeg har fra disse stedene. Det er nydelig hvordan det fungerer. Men det har også en bakside. Da det gikk et år siden hendelsene foregikk, så ble jeg veldig deprimert. Tid og hendelser henger så sykt sammen. Og jeg får enda ofte flashback av de traumatiske opplevelsene jeg hadde under psykosen. Til sammen så var jeg innlagt i over et halvår. Jeg møtte mange utfordringer i etterkant av psykosen, og måtte lære å leve livet på nytt med de nye utfordringene mine. Så har jeg ikke mer å si, men jeg tenker at det er fint med en liten kunstpause. Da blir det pause til 15:00. Så første starter opp igjen 15:00.
Hei, folkens. Nå begynner vi med siste runde, så hvis folk kan finne plassene sine, så hadde det vært veldig fint. Tusen takk. Nå starter vi med siste runde, hvis folk kan finne plassene sine. Tusen takk. Yes. Okay, can you all hear me? Hi, hello, hi. Okay, so my name is Yina Chan, and I'm a student here at this school. I'm also a professional photographer with a background in press photography. I am here to talk about and present my book called Pust. Pust. Pust is the Norwegian word for breathe, or breath. Let's all take a deep breath together. Thank you, I really needed that. So, my project is deeply rooted in my own experience from a life confined by a severe illness to a rediscovery of life's simple joys of just being. Like walking outside on a crisp autumn day and filling my lungs with fresh air and hearing the gravel beneath my shoes. I explore what we take for granted, the quiet moments between inhalation and exhalation, breathing in, breathing out. A visual meditation and memory in the aftermath of survival. There was a time when I was so ill that climbing 14 steps from one floor to another was a daily challenge. On good days, I managed without pausing. On others, it was clearly impossible. The stairs might as well have been a huge mountain. As my lungs were failing me, I was so ill, there was nothing left to save. I lost the ability to breathe freely. I found myself trapped in a body that was slowly withering away. My world closed in, and I was barely existing. I was no longer part of the living. During that period in my life, I longed for simple, mundane things. Those ordinary moments that everyone takes for granted. I longed to be part of life again, to participate in the world around me, to live in a body that actually works, to speak effortlessly, to breathe freely, to eat a piece of crisp bread without the fear that an unstoppable coughing fit would suddenly take my breath and thus my life away. The essence of air is a fundamental, overlooked aspect of our existence. This rhythmic movement between life and death binds us all together so closely, so intimately, as an invisible force. When you breathe out, I breathe in. What you breathe out, I breathe in. How can I photograph breath?
Rather than photographing the body directly, I've chosen to show where the body has been, where breath has struggled, rested, and returned. The photos are heavy with symbolic meaning, especially for me. The well-used toothbrush, which you saw earlier, is a symbol of triumph. I can brush my own teeth without help, and I do it well. The human presence in my photos is implied. Suspended in the light, in the textures, these are not grand images. They are fragments to be observed and held, maybe even tasted. I've tried to think of breath not only as a subject, but as a feeling, a place, a sensual place. Rather than dramatizing the past, I have photographed what breath feels like having nearly lost it. Those feelings are subtle and spacious. They're quiet, still, and they're lingering. Taking time to notice the beauty of everyday life, you need to slow down. I'm so grateful to be here. I love every little thing about living. Every breath is magic, if you stop to think about it. And when you do stop and let yourself be reminded of the freedom that lies within each and every breath, that will take your breath away in a good way. I've been lucky enough to experience life at its worst and its best. I wouldn't have it any other way. Pust is a collection of gratitude, a gathering of life's simple moments, quiet moments, which to me are absolute solid fucking gold! Thank you for letting me share some of them with you. Yeah. Hei, hei. Jeg heter Kristin Rosmo. Jeg skal ta dere med på et dypdykk i norske folkebad. Men først skal jeg få sagt litt og vise litt om hvem jeg er som fotograf.
Det altså i det her spennet mellom arkitektonisk utforming og praktisk bruk at jeg ønsker å fortelle en historie om norske folkebad. Men hvorfor akkurat folkebad? Jeg har et personlig behov for å bevege meg i vatten på grunn av en litt kranglet kropp. Når jeg i vann, så oppnår jeg helt spesiell frihetsfølelse, og jeg får et rom for de skikkelig lange tankene. Da jeg var liten, så lekte jeg at en litt nedsenket del av stua hjemme var et basseng. Så jeg har nok hatt et grunnleggende bassengbehov hele livet. Derfor så har jeg i hele mitt voksne liv oppsøkt folkebad på plasser jeg har bodd og besøkt. Og med alderen så har jeg stadig oftere notert meg og beundret den særegne estetikken som preger folkebadene. Prosjektet startet her i Volda for 5 år siden. Da ble jeg møtt av det når jeg skulle gå og svømme. Og det gjorde meg nysgjerrig på arkitektur og samfunnshistorie knyttet til folkebad. Det var det første bildet i prosjektet mitt. Den første svømmehallen i Norge den fikk vi i 1921, og det var Bislett bad i Oslo. Gradvis ble det bygd ut flere folkebad, og ofte i arkitektur som vektla mye lys og luft, som her i Odda på starten av 60-tallet. Luftige folkebad ble viktig, men luft i lungene det jo også viktig. I over 150 år har folkebadene spilt en viktig rolle for folkehelsa i Norge. Først som et offentlig tilbud om å få lov å ta en dusj eller et karbad og badstue, der formålet var renslighet. Så etter hvert et sted for å lære å svømme. Svømmeopplæring er fortsatt livsviktig. For det er sånn at halvparten av norske 10-åringer i dag ikke har de svømmeferdighetene som læreplanen sier at de skal ha. I tillegg til det med svømmeferdigheter, så er folkebadene viktig for å få mosjon, lindring og opptrening etter skader og sykdom. Og de er jo en viktig arena for idrett, leik, og som vi ser her, en sosial møteplass. Her er Pyrebadet. Det finnes ikke noe oppdatert oversikt over hvor mange folkebad vi har i Norge, men Svømmeforbundet anslår at det er 600 nå, mens det bare for 25 år siden var 1000, så antallet reduseres raskt. Med utbygging av større badeanlegg i sentrale plasser, så blir gjerne svømmehaller i distriktet lagt ned. Og mange står også stengt i lange perioder på grunn av dårlig vedlikehold eller dårlig økonomi. Gjennom det året her på Fotofagskolen så har jeg fått skikkelig fart på dette prosjektet. Og har vært på rundt 40 folkebad over hele landet, fra Varanger i nord til Jæren i sør. Her er jeg i arbeid på Alfheim svømmehall i Tromsø, tegnet av arkitekt Jan Inge Hovig, som også tegnet Ishavskatedralen, som er skimtet der. Dette svømmeanlegget er stengt nå på 5. året. Fra min side så er dette prosjektet en undring over den gjensidige påvirkningen mellom bygning og menneske, og over folkebadenes betydning for enkeltmennesker og samfunnet. Hvis det frister med en dukkert te
så er det mulig å se eller kjøpe et forhåndseksemplar av Norske Folkebad-boka, som jeg har innerst i det lokalet på verkstedet. Tusen takk for svømmeturen! Okay. Hello, everyone. I'm going to do this in English, as we have some international guests here. Anais Nin said, "We don't see things as they are. We see them as we are. Our perceptions are shaped not by truth, but by personal experience. It's a reminder that reality is less about facts and more about interpretation. What we see is only a piece of the story. Our brains fill in the blanks, often unconsciously, but with feelings, past experiences, even imagination. My name is Charlotte, and my project is about a condition called synesthesia. It's a medical condition that mixes the senses. For example, someone with synesthesia may taste shapes, feel color, or see sounds. It's when the brain blurs its own boundaries. 2 to 6% of the population has this condition, but many don't know they have it. It's just how they've always seen the world. It's simply their normal. Synesthesia comes from Greek, where syn means together and aesthesis means sensation. It's a poetic term for a complex sensory interplay and a neurological condition. A few years ago, someone said to me, "You made me feel colors and emotions in your photographs." She told me that my image had triggered her synesthesia. I didn't know what it was. I'd never heard of this condition before, but I wanted to learn more. I was fascinated by the idea that our perception of the world could be so different. Synesthesia rewrites the rules of reality and turns the world into a cross-sensory experience. It's not a metaphor. It's a real perception for those who live it. So, how can I make images that depict this condition? I don't have synesthesia. Can I even fully understand it? Well, I started taking photographs with the goal of triggering more than sight. Could a picture make someone feel sound? Or perhaps, could a picture perhaps see shapes that aren't immediately obvious? So what's my goal with this project? My goal is sublimation, the art of transforming an image from what it's initially seen into something more evocative, elevated, or unexpected. How can I take an ordinary object or moment and reveal something beyond the surface? How do I weave in curiosity, surprise, a sense of wonder? Can subtle distortion or abstraction unlock deeper emotional resonance? I tried a lot of different things, some of them more successful than others. This one did not make the book. But this course at this school gave me the permission to experiment. I tried to photograph the ordinary things
in life that surround us, but from a more sensory approach. Familiar things, but with it a bit off. Trying to see things in a new light. Maybe finding a little bit of magic in the mundane. I wasn't just photographing what things look like. I was aiming for how they feel in a layered, emotional, multisensory way. Mostly, I photographed things in natural light as I found them. For example, this is a puddle on a windy day in Trondheim in November. It reminds me of a kaleidoscope. And like a kaleidoscope, there are countless interpretations of perception. But in truth, we all live in our own sensory echo chamber. Here's another example of a picture taken in natural light, no manipulation at all. It's a bunch of black tomatoes that I bought in Berlin and photographed inside a sponge bag. What began as curiosity turned into an invitation to see beauty in strange and unexpected places. Here's another image from the book. This is of my bag in a tree. I think it's a bit odd, but I also think that it works. I'm trying here to play with the notion that everyone sees the world differently. Is synesthesia a gift? A difference? A glimpse of something universal? Whether it's a neurodivergence or a hidden ability in us all might not even matter. This project keeps circling one question. Do you see what I see? Can anyone ever truly know another person's experience? Your blue may be my green. We spend a lot of time discussing what is real, as if agreement brings us closer to the truth. But maybe the truth lies in the differences. I'm going to end this with some examples of pages from my book. The whole book is full bleed. There's no breaks. There's no white pages. Each page is hopefully a surprise, in your face, a bit disorientating perhaps, but hopefully also playful and with a little bit of magic, I hope. Thank you. Hei, jeg heter Katrine Maske, og min kunstfaglige bakgrunn er innen både glass og fotografi. Jeg har jobbet mye med objekter i utstillingssammenheng og kunst i offentlig rom, som dere ser et eksempel på her, ved Jernbanetorget i Oslo. Dette objektet er en del av min masteroppgave, hvor jeg forsket på en teknikk med å kapsle inn fotografi i glass. Teknikken ble min egen nisje. Objektet er fra serien De 5 sanser og markerer starten på min kunstneriske karriere. Parallelt med mitt arbeid som glasskunstner har jeg hatt fotoprosjekter gående. Her fra Dronningens hage, som er en del av Slottsparken i Oslo. Den ble åpnet under pandemien, og hver gang jeg besøkte hagen, var det litt som å tre inn i en levende kulisse.
I denne presentasjonen vil jeg fortelle om hvordan fotoboken har utviklet seg i løpet av skoleåret. Det er alltid interessant å få et innblikk i skapende prosesser. Jeg planla opprinnelig å jobbe mer dokumentarisk, men boken begynte etter hvert å leve sitt eget liv. Utgangspunktet ble en utstilling jeg så på senhøsten med Norges første kvinnelige skulptør, Ambrosia Tønnesen. Der la jeg merke til en ung kunstelev som lignet veldig på en av skulpturene. Dette ble en inspirasjonskilde, og fargene på bildene tok jeg også med videre. Jeg begynte å fotografere skulpturer, bl.a. i Vigelandsmuseet og Nasjonalmuseet, på jakt etter et uttrykk der skulpturene nærmest trådte frem som levende. Lyset og det gjennomskinnelige ble en viktig del av uttrykket. Jeg begynte å stoppe opp og fotografere der jeg så at naturen selv skaper skulpturelle former. Det som er så interessant med å starte et nytt prosjekt, er at det er litt som å famle i blinde eller å lete etter en skatt. Akkurat nå har jeg arbeidsplass i det gamle Munch-museet, og jeg begynte også å fotografere i Botanisk hage, som ligger like ved. Jeg har tidligere samarbeidet med Naturhistorisk museum, og er spesielt opptatt av forbindelsen mellom kunst og vitenskap. Da prosjektet begynte å ta form, var det senhøst. Alt var i endring, vissent, med et drag av vinter. Jeg studerte former, mønstre og strukturer, og eksperimenterte mer med farger. Prosjektet utviklet seg til et slags morfologisk studie. Morfologi, det er et begrep som stammer fra kunstteori og vitenskap, og brukes bl.a. innen biologi, arkitektur og kunst. Det handler om læren om form og struktur. Prosjektet kretser rundt det forgjengelige og eksistensielle spørsmål i møte med det varige. Skulpturer av stein og marmor stilles opp mot kroppen, levende og begrenset i sin tidsramme. Organiske former knyttes til menneskekroppens indre strukturer og organer. Disse elementene eksisterer i et grenseland mellom det abstrakte og det gjenkjennelige. I møtet mellom det flyktige og det bestandige har jeg ønsket å skape en helhet der tid er sentralt. Tid forstås her både som fysisk prosess, forvitring, endring og forfall, og som metafor for det som har vært og det som består. Jeg leste nylig et intervju med en filosof som sa: «Jeg mener at meningen med livet er å gi seg hen til noe. Et prosjekt, for eksempel. Det kan være hva som helst. Å lage bedre kaffe om morgenen, eller å være et bedre medmenneske. Eller, som i vårt tilfelle, å lage en fotobok.» Jeg vil gjerne benytte anledningen til å takke Fotofagskolen, Primus Motor, GT Nergård, de ulike mentorene våre, og ikke minst mine talentfulle medstudenter i Masterclass. Det har vært et privilegium. Ups. Nei. Jeg er ikke ferdig. Til slutt vil jeg vise en liten film der jeg viser hvordan jeg syr sammen og monterer en bok. Eller bøkene mine, da. Jeg kommer fra en familie med flere generasjoner bokbindere, men det er først nå jeg begynt å binde inn bøker selv. Bokbindeverkstedet, som en gang fantes på Lørdag, finnes dessverre ikke lenger. Nå er det jeg som har tatt opp tråden. For å rekke ferdigstillelsen i tide flyttet jeg mitt lille bokbindeverksted inn i stuen. Takket være kjærlig oppmerksomhet fra mine nærmeste som måtte leve i dette kaoset.
Jeg har alltid hatt en forkjærlighet for det taktile og håndverksbaserte, og kunne ikke la sjansen gå fra meg til å sette mitt personlige preg på boken. Det er vanskelig å forestille seg hvor mye arbeid som ligger bak en bokproduksjon. I går, på vei hjem, glemte jeg en kasse bøker i en butikk. Jeg ble helt satt ut. Så mange timers arbeid lå i den kassen. Heldigvis kom den til rette, og bøkene er nå å se i utstillingslokalet. Tusen takk for det. Hallo alle sammen. Ja. 1. februar 2023 så reiste jeg til Ghana med tildelt kunstneropphold hos Center for Sustainable Transformation i Accra. Jeg dro dit fordi kjæresten min på den tida, hun skulle være sosionom, ha praksis i Ghana i 6 måneder. Og ja, jeg fant meg et kunstneropphold. Så bildene dere får se i dag, de er en samtale mellom meg og Ghana. En samtale om glede og sorg, om kjærlighet og frykt, undertrykkelse og overlevelse, håp og desperasjon. Oppholdet satt dype spor i meg, og bildene har blitt et medium for meg å forstå de inntrykkene det faktisk har gjort på meg, men også et medium for å forstå de skjeve systemene vi lever under. Jeg hadde ikke veldig mye av en plan når jeg dro til Ghana, egentlig. Jeg skulle tilbringe 6 måneder med kjæresten min i Ghana, og jeg var veldig sulten på eventyr, rett og slett. Jeg gjorde noe av det jeg liker best, som er å gå rundt med kamera og møte folk, se hvor de tar meg. Ja, få et innblikk i en helt annen hverdag, og bygge en helt ny hverdag for meg selv. Allikevel visste jeg at jeg ville til Avgangsutstilling, som er et sted i hovedstaden som blir omtalt som verdens giftigste sted. Her er Aluta. Han lever av å brenne kabler. Tjener omtrent 50 kroner dagen på å stå og brenne kabler. Og det går utover miljø og helse. Brennpunkt lagde en dokumentar i 2016 som avdekket hvordan helt sinnssyke mengder søppel eller avfall blir stjålet fra deponier her i Norge og rundt om i Europa. Det blir smuglet ut av landet, og det blir sendt til Avgangsutstilling. Altså, jobben de gjør i Avgangsutstilling er helt fantastisk. De resirkulerer elavfall som igjen havner inn i ny elektronikk. Problemet med det er at de har ikke noe infrastruktur som gjør at det går bra, på en måte. Det går veldig utover helsa deres og til alle som er involvert og alle som bor rundt. Gift dumpes i elva og når jeg var der, så møtte jeg en dansk forskergruppe som forsker på kretsløpet de her metallene tar. De blir gjerne tatt opp av bakken på ulovlig vis av utenlandske aktører, av andre stater. Ghana blir sittende igjen med en bitteliten brøkdel av det. Det er gjerne korrupte ledere som sitter og
tar imot alle pengene, mens de som faktisk gjør jobben, lider. Så det er jo nesten en sirkulær økonomi som funker her, hvor edelmetaller og gull blir tatt opp på bakken i Ghana, og det blir sendt i elektronikken vi har i lomma, som den her. Og før det igjen da sendes tilbake til Ghana, hvor de demonterer og utvinner metaller fra det. Det er ikke bare eldavfall som havner i Ghana. 98% av klærne vi donerer til donasjonsbokser på gata, sendes ut av landet. Det i seg selv er jo ikke et problem. Men når det har tatt en melkerute gjennom Europa, så ender det opp i Ghana, i Kantomanto til slutt. Kantomanto livnærer 80 000 mennesker, som lever av å selge og redesigne klær som sendes fra det globale nord. Men ekstreme mengder, det er noe sånn som 100 tonn hver eneste dag som forlater Kantomanto som søppel. Det skulle aldri ha havnet i Kantomanto, fordi å donere søppel er ikke en donasjon, det er en byrde. Altså Ghana, eller Accra, hovedstaden i Ghana, de klarer å håndtere omtrent 40% av sitt eget avfall som de produserer hver eneste dag. På toppen av det så sender Vesten, det globale nord, helt igjen, sinnssyke mengder søppel da. Mens vi klapper oss selv på skuldra og sier at vi donerer og hjelper. Dette er ikke noe nytt, det er ikke oppdaget noe nytt i det hele tatt. Men det jeg prøver å peke på med det prosjektet her, er den ansvarsfraskrivelsen som vi driver med i nord. Vi lukker øynene, og vi lukker ørene mens vi vet hva som foregår. Den bølgen her er full av klær. Jeg kan vedde på at noe av det har kommet herfra. Og det er jo ikke vi som dumper det, og det er jo ikke... Ja, nei. Jeg kan plapre litt, merker jeg. Det fortet dere ser bak her, det var et dansk-norsk slavefort når Norge var under Danmark. Så ble slaver sendt der, og guvernøren som styrte slottet var fra Verdalen. Ja. Altså, de som lever i Avgangsutstilling er jo i det her hver eneste dag. Jeg har vært i Avgangsutstilling i 4 hele dager eller noe sånt i løpet av oppholdet mitt, og hver gang jeg dro derfra, så når jeg tok meg en dusj, så var hendene mine fulle av hår. Nå plapper jeg litt. Takk for at dere hørte på. Ja. I går så på gruppa til Masterclass så drev de og klappet seg selv på skuldra og var veldig fornøyd med opptredenen, og så tenkte jeg at jeg skulle være litt sånn moderat, og så sa jeg at jeg er ikke imponert, det her bare svarer til forventningene. For å holde dem litt på bakken, men så når de er ferdige nå så må jeg bare si at jeg er utrolig imponert av prestasjonene i går og i dag. Jeg jobbet med fotofestivaler selv i veldig mange år, og suttet med booking i mange, mange år på både Trondheim Dokumentarfestival og Nordic Light. Og jeg vet hvor vanskelig det er å finne gode foredragsholdere. Jeg vet hvor vanskelig det er å holde et foredrag foran et publikum.
Og jeg må si at i løpet av de 2 dagene her så har det vært så tight og så bra og så godt forberedt som jeg aldri noen gang har opplevd på alle de årene jeg jobbet med booking av foredragsholdere til fotofestivaler. Så jeg mener en enorm applaus for den gjengen her. Fantastisk bra innsats. Er dere ikke enige? Men det ikke over. Det nå det starter. Dette har jo vært bare oppvarmingen til det som skal skje i kveld. Så i dag den store festen. Vi fortsetter utover kvelden, og det kommer til å rype med masse folk etter hvert. Og det kommer til å være DJ, og det kommer til å være party og nattklubb og det meste. Og VJ. Så nå skal vi gjøre om lokalet sånn at det prepper for det som skal skje videre. Og jeg tenker ingen får lov til å forlate lokalene her uten å ta en runde rundt og se på de flotte utstillingene til 2. klasse som har avgangsutstillingen sin, og 1. klasse kunst også som har sin utstilling, og også har lagt ut en del bøker. Så alle sammen må ta rundene rundt, gå gjennom alle bøkene til Masterclass før dere forlater lokalet, og det er en forventning. Ok? Hygg dere så mye, dere har vært flinke. Et bra publikum, tusen takk. Ha det godt.